Hei! Søker du jobb, eller er du på utkikk etter ny jobb? 7. juli starter vi jobbsøkerkurs i Lingu Stavanger. Her vil du lære metoder for å bli en god jobbsøker. Etter kurset vil du sitte igjen med en god CV, søknad, kunne mestre jobbintervjuet, og ikke minst kunne presentere deg selv og få fram kompetansen din. Så kom og få tips og råd om gode strategier for å bli attraktiv for arbeidsgiveren. Dette kan vi, og vi gleder oss, så meld deg på.